Ja, det er fint, så var vi ferdige med applausen. Gysla, interessant å høre på, synes jeg, og jeg synes det er veldig kjekt også at journalisterne tar dette seriøst. Jeg er så gammel at jeg er ikke på Facebook, jeg blogger ikke, jeg twitterer ikke. Og det er ikke fordi at jeg ikke tror at jeg kunne hatt nytte av det, men det er fordi at døgnet har 24 timer, og jeg vil ikke være med på alt, og jeg vil velge ut noe, og da velger jeg å velge vekk det. Det har jeg gjort frem til nå. Det interesserer meg ikke nok. Jeg har en dotter på 19 år som har 450 venner på Facebook. Og i går var hun inne og skrev noe, og da leste jeg at hun skrev hva tid hun hadde stått opp, hva var det spist til frokost, hva klokka var det spist frokost. Det var en oksoblanding med rosiner og epler i. Og så skrev hun også at hun skulle opp til Kvadrat senere på dagen for å se på nye topp og et armbånd. Og jeg tenkte, fett nok, tenkte jeg, men det driter vel jeg i. Det er totalt revnende likegyldigt for meg. Det interesserer meg ikke i det hele tatt. Men samtidig så er hun 19 år, og hun skriver om det som interesserer henne, og det blir lest av folk som er interessert i akkurat det stoffet. Og så er det andre som skriver om andre ting. Men for meg er ikke dette interessant. Undersøkelsen ble lansert, synes jeg var gysla tøffe. Og det handler om journalister, og hvor mange prosent av de hadde profil på Facebook. Det som var mest interessant med det, synes jeg, var at i Rogaland så var det nærmere 90% som hadde profil på Facebook. Og så sank det til noen av 70 i Vestagder, og til 60 cirka i Østagder. Det vil da si at hvis du kjører E39 og E18 fra Stavanger til Oslo, så synker prosentvis antallet journalister som har Facebook-profil med 15% per fylke du kommer til. Det vil si at i Drammen så er det 15% av journalisterne som har profil på Facebook, og i Oslo er det null. Og det er journalistisk litt interessant, synes jeg. Jeg er så gammel også at jeg husker når fjernsynet kom, og husker at KrF var imot innføring av fjernsyn i Norge. Jeg har ikke lyst til å bli sånn at jeg er motstander av alt nytt, men jeg meldte meg inn i Unge Venstre i 1971, 18 år gammel var jeg da, og det første jeg gjorde politisk var at jeg sto på stand på Arnageren i Stavanger og delte ut brosjyrer mot innføring av fargefjernsyn i Norge. Det var jeg mot. Det kostet 5 millioner kroner, jeg ville heller gi pengene til eldreomsorgen. Det viser hvor på trynet dum i hovedet var da, men heldigvis lærer du litt etter hvert. Og far min fortalte at på 1920-tallet, så Norges Bondelag ville innføre forbud mot ostahøvelen. De ville forby ostahøvelen, Bondelaget. Og de hadde helsides annonser om dette. Fordi de mente at ostahøvelen ville føre til at folk spiste mye mindre ost. De høvla bare av tynne flagg. Du skal bruke kniv når du skjærer ost, mente Bondelaget. Så de var motstandere og ville forby ostahøvelen. Muligens en smule bakstreversk, men ok da. Jeg tror jo det er litt morsomt å se nå, NRK er 50 år, og det er morsomt å høre på Einar Gerhardsen og Kong Olav, som begge var litt skeptiske til fjernsynet, og begge sa at det måtte brukes med måte. Og det er jo riktig, det er sånn alle halvantikvariske mennesker som jeg sier, brukt på rette måten så er det bra, brukt på feil måte så er det dumt. Jeg er helt imponert av den informasjonen vi kan få på nettet nå. Altså, trykker på en knapp, og så får du mer informasjon enn du fikk på 30 år tidligere. Og hvis du vil ha informasjon, så får du. Men det er ikke alle så interessert i informasjon. For 2 måneder siden ble jeg intervjuet av en lokalavis her på Sørlandet, i forbindelse med en revy jeg skulle spille, sammen med en kompis etter Torolf Nordbø. Vi hadde avtalt intervju i redaksjonen med en journalist, og kom der, man hadde plakatert byen på forhånd med plakater om revyforestillingen. Og journalisten vet da ikke hvem noen av oss er. Og han spør meg, ja, det var Torkelsen, ja, sier jeg, ja. Har du spilt revy før? Ja, sier jeg litt, ja, så du jobber med dette? Ja, jeg har gjort det litt. Og dette er 2 måneder siden her på Sørlandet, og da tenkte jeg, syke banan, tenkte jeg, så lett det hadde vært å trykke på en knapp, og i hvert fall visst hvem man snakket med. Men nei, gitt ikke det. Og det synes jeg er litt synd.
Så leste jeg en større artikkel i Nerdens Dagligliv. Der det sto at ungdommen i dag i 2010, historisk sett, så har ungdommen aldri hatt så mange venner som nå i 2010. Men de vennene er på Facebook, stort sett. Så stod det lenger nede i samme artikkelen at historisk sett så har ungdommen i dag aldri hatt så få venner som de kan fortelle alt til. Det vil si at selv om informasjonen kommer kjapt og man har sykt mange medier, sosiale medier og annet, så kommer ensomheten også kjapt. Og jeg tror at noe av det viktigste som må sørge for at vi har, det er noen vi kan grine sammen med. Noen kan fortelle alt til om problemene vi har. Jeg jobber masse for næringslivet. Hadde en jobb på Statoil nylig, hvor jeg snakket med en person om dette her, og så så jeg det stod Halvorsen i båsen med siden av, det er på Forus. De har sånne båser inn, og kontorlandskap heter det. Ser ut som fjøs. De mangler bare den der drikkegreia og indoor, så tapper nasen ned i for å få vann. Så spurte jeg han her Olsen, å ja, du jobber med siden Halvorsen, ja, har du gjort det lenge? Jo ja, over 10 år. Ja vel, sier jeg. Han sjekker Halvorsen, ja, han er kjekke. Ja vel, sier jeg, han gifte. Ja, tro det. Ja, hvis jeg har en unger. Ja, jo, han har i hvert fall en sønn. Det var en sønn og spurte den for noen år siden. Så jobber de 80 centimeter fra hverandre, har gjort det i over 10 år, og så vet han ikke om kollegaen engang er gift eller unger. Da gjør de en dårlig jobb. Og jeg er litt redd for dette kalde samfunnet. Det er omtrent ingen nå på store arbeidsplasser som sier god morgen til hverandre om morgenen. Det er out å si god morgen. De sier ingenting. Hvis noen sier god morgen til deg, så er det PC-en din. Og det er en iskalle dippedutt, eller en iskalle maskin med 6000 små dippedutt der inne i. Og han har ikke lyst til å si god morgen den heller når han skruer han på. Han er programmert til å gjøre det. Han vet, sier jeg ikke god morgen, og så hiver de meg ut og erstatter meg med en ny modell med kortere skjørt. Og det er litt kaldt det. Så må vi passe oss for at ikke alle vennene våre bare finnes på nett og på maskiner. At vi har noe vi kan gå til. Og jeg er jo også, må få lov å si, ja, jeg har litt problemer med en del sånne ting. Tonoavgift, nedlasting av musikk, stress er kvelt med hva jeg skal synes. Journalister synes jeg stort sett er veldig bra, men hver evige sommer eller mai-juni så ringer der 4 aviser til meg og 5-6 nærradioer og spør meg hva skal du gjøre i sommer? Sier de. Og jeg har ikke lyst til å fortelle i radioen i avisene hva tid huset vårt er helt tomt. Jeg har ikke lyst til det. Men de forstår aldri at jeg har ikke så kjempelyst til å invitere innbrudstyver. Og så er jeg livredd i dette selvfølgelig overvåkingssamfunnet. Som vi får mer av også med PC og den slags. George Orwell skrev om det i 1984, og det ble verre og verre. Når jeg bruker bankkortet mitt, så de kan fylle meg minutt for minutt, alle veier ikke. Når jeg fyller bensin, blir jeg filmet hver gang. Uansett. Og jeg forstår mesten ikke hvordan jeg får det til en gang. Det imponerer meg rent teknisk. Jeg hadde en jobb i Egersund for noen uker siden, så skulle jeg kjøre hjem til Stavanger. Kjørte G39 mot Stavanger, og så tenkte jeg når jeg kjørte, klokka var 8-9 om kvelden. Så tenkte kona mi har syfilisforening, tenkte jeg. Kan gjerne utsette å komme hjem litt, så jeg slipper å høre på det kakkelet. Så kom jeg akkurat til det der kvadratet, svært kjøpesenter, så tenkte jeg, ok, inn på kvadratet, så spiser jeg litt og kjører hjem etterpå. Så freste jeg inn på kvadratet. Så kom jeg inn der, så var det svære oppslagstavler. Så skulle jeg finne en restaurant, en kafé som kunne gå på. Så stod det et lite rødt merke, og stod der, du er her, stod der. Hvordan i helsikken vet jeg det? 2 minutter, jeg visste det ikke selv engang, før 2 minutter før svingte jeg av. Du er så vet jeg det. Så sprang jeg som fanken tvers gjennom kvadratet, andre inngang bort på Vinmonopolet, stoppte opp, du er her. De vet det deg som jeg før, jeg vet det selv. Og det synes jeg er nivst. Jeg er sykt imponert av all informasjonen jeg har fått, og hvor fort vi kan få den, og imponert av at pressen også er ansvarlige når det gjelder å gjøre dette på en skikkelig måte. Ære være journalisterne. Lykke til å stå på, dere flinke. Tusen takk for meg.